i gang med stol eller bord. Da er vi i gang med stol eller bord. For at dette skal være helt nøytralt, så må jeg bruke mitt nøytrale syn, og det er jo når jeg har briller på. Så da vil si at jeg har fire briller på meg. Ja. Har du ikke begynt? Nei, vi har ikke Jeg må begynt. begynne. Du Oi, må se her. sette på deg alle fire brillene. Jeg må bare lure litt på om jeg skal ta dem sånn. Ja, hvis du får det til, så. Jeg tror det her blir riktig for meg. Nei, det ble det ikke. Ja, det er ikke så mye. Her var det null forskjell. Det var dritig. Ok, greit. Ja. Halla, bare. Halla. Ok, det er sånn at da skal jeg stable så høyt jeg kan på 2 minutter. Fy faen, det er jo faktisk bare farger. Kjæbelu! Ok, greit. Du sier fra. Yes. Klar, ferdig, gå! Bol, ja. Altså, det er en bol her, da. Nei, det er faktisk ikke. Ok, da må jeg tilbake på lilla. Jeg har bol her, har jeg ikke det? Jo. Bueno, Erik. Lilla. Nei. En turkis. Turkis, ja. Ja. Kjenner du at du siger innover? Men det hjelper ikke sånn veldig. Her hjelper det litt, men jeg prøver å holde meg i gang. Nå er du på... Nei, ikke si det. Det er min jobb. Begynte jeg med lilla? Lilla, grønn, grønn, grønn. Du ser også en lilla igjen. Ja. Hvor mye tid er det? Du har, skal vi se her, nå har du 35 sekunder igjen. Ja, det går fint. Det går fint. Nei, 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 nei! Jo, dette her kan jeg reparere. Dette går fint. Nei, faen. Skal vi se. Du har 20 sekunder igjen. Dette går fint. Dette går fint. Det er ikke noe problem. Er vi på... 15. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 200! Jeg gir meg. Det er en stol, et bord og et bord til. Det er 3 poeng, det. Nei, 4 poeng. 4 poeng. 1, 2, 3, ja, 4 poeng. 4 poeng. Det vil si at jeg er hittil ledig, ja. Hittil er du stol eller bord champion. Det er jævla dritt, altså.